Skål for den herskende klasse. Oss, etterkrigsgenerasjonen, som styrer alt og bestemmer alt til vi blir 80. Til vi dør. Skål! Hold ungdommen nede! Ned med ungdommen! De som kommer etter oss har ikke en sjans. Det er fordi jeg er tre ganger så mange. Vi har erobret verden! Problem! Problem! Hvert av våre barn får tre oldinger å bære på skuldrene. De greier det aldri. Vi er alt for mange. Vi må få pionerleir for gamle. Veteranleir! Nei! Man må legge midler til side. Skatter på jord! Problem! Hva med ideologien? Problem. Uløselig. Få unga i arbeid. Opp med produksjonen! Ja. I gamle hjem! Til 1 million veteraner!